David är bak där. Nej! Espen, din jävla homo! Nej, jag är så bommare! Espen, varför sa du det? Asså, du var mig inte... Är det möjligt? Ja, det är Espen. Fan, är Joakim då? Varför sa du det? Han er her. Jeg har gått tur til deg, Kim. Fikk du det over på Fraps, eller? Ja. Bare sikt på meg, bare sikt på meg. Sikt på deg, 2 til HP1. 5! Nei! Ja. Husk at det er anti-air der nede, Espen. Han tar den da. Ja. Faen av team-missilen er jo... Det ryker der også. Faen da. Nei, han driver å skyte på meg nå. Rett ved siden av meg. Hva ser han? De tar over det, B der. Nei, Jonas! Nei! Jeg bomba begge to. Nei! Jeg kjørte inn i meg, din jævel. Nei, du kjørte inn i meg, din jævel. Nei. Det er veldig skrøyt. Faen. Vi ser på hvor dårlig det er til å skyte igjen nå. De treffer faen ikke en gang. Ellers 100 HP. Åh, shit. Ja, han bomba. Ikke bare kommer seg i land, er i land. Så flinke var dere. Jeg er 19 opp igjen da, så er jeg jo rett igjen. Joakim? Men faen da, Joakim! Fuck det. Det er en fyr! Satan, Joakim! Nei, jeg tok han.